Leksjon 1. Slå av fra jobb. Hva er en vane du bruker for å slå deg av fra jobb? Jeg liker å ta en kort spasertur etter å ha fullført oppgavene mine. Det høres forfriskende ut, og gå kan hjelpe deg med å tømme tankene dine. Ja, frisk luft, la meg tilbakestille og slappe av. Jeg leser ofte en bok for å unnslippe arbeidstanker. Lesing er en utmerket måte å fordype deg i en annen verden. Det hjelper meg å slappe av veldig. Har du en favorittsjanger? Jeg liker fantasyromaner, de lar fantasien min vandre. Det høres morsomt ut. Å slå av er viktig for en sunn balanse mellom arbeid og privatliv. Leksjon 2. Minneverdige solnedganger. Hva er et sted du vil anbefale for en minneverdig solnedgang? Jeg anbefaler å se solnedgangen på stranden. Fargene er fantastiske. Det høres vakkert ut. Har du sett en solnedgang der nylig? Ja, de rosa og oransje fargetoner var fantastiske. Det var magisk. Jeg forestiller meg at lyden av bølgene gjør det enda mer spesielt. Absolutt. Naturen legger til skjønnheten i øyeblikket. Hvilke andre steder tror du tilbyr minneverdige solnedganger? Fjellene gir også fantastisk utsikt. Ja, de kan være fantastiske også. Å fange solnedganger skaper varige minner. Leksjon 3. Sommermat fra barndommen. Hva er en mat du alltid forbinder med barndomssomre? Jeg forbinder vannmelon med sommer. Det er forfriskende og søtt. Det er et perfekt valg. Vannmelon er en sommerklassiker. Ja, jeg husker at jeg spiste det under piknik med familien min. Disse minnene gjør maten enda mer spesiell. Jeg tenker på iskrem. Iskrem er en herlig godbit. Hvilke smaker foretrekker du? Jeg elsker sjokoladekakedeig. Det bringer glade minner tilbake. Disse smakene er nostalgiske. Mat kan knytte oss til fortiden vår. Absolutt. Sommermat minner oss om gode tider og glede. Leksjon 4. Personlige retreater. Hva er et sted som får deg til å føle deg stolt av veksten din? Jeg føler meg stolt når jeg besøker mitt gamle universitet. Det høres betydelig ut. Hvordan gjenspeiler det veksten din? Det minner meg om mitt harde arbeid og prestasjoner. Universitetene former vår fremtid. Besøker du ofte? Jeg prøver å gå tilbake med noen års mellomrom. Minnene er dyrebare. Jeg kan forstå det. Jeg føler det samme med barndomshjemmet mitt. Hjemmet har mange minner som former hvem vi er i dag. Ja, å besøke disse stedene hjelper oss å sette pris på reisen vår. Leksjon 5. Tillatelse til å starte på nytt. Hva er en liten måte du gir deg selv tillatelse til å starte på nytt? Jeg skriver ned følelsene mine og setter nye intensjoner. Det høres terapeutisk ut. Hvordan hjelper det? Det rydder tankene mine, slik at jeg kan tilbakestille perspektivet mitt. Jeg tar ofte en kort pause for å reflektere over målene mine. Refleksjon kan gi klarhet og retning.
Ja, å ta tid til å tenke kan føre til bedre beslutninger. Absolutt. Å starte på nytt kan åpne nye dører. Jeg er enig. Det er en viktig del av personlig vekst. Leksjon 6. Øve takknemlighet. Hva er et spørsmål du stiller for å lære hva noen er mest takknemlige for i dag? Jeg spør ofte, hva er en ting som fikk deg til å smile i dag? Det er et herlig spørsmål. Det oppmuntrer til positivitet. Ja, å fokusere på glede kan lyse opp noens dag. Har du lagt merke til interessante svar når du spør? Mange nevner enkle ting som en hyggelig samtale. Disse øyeblikkene betyr noe. Takknemlighet fremmer lykke. Nøyaktig. Vi bør alltid sette pris på de små tingene. Jeg er helt enig. Takknemlighet kan forandre tankegangen vår. Leksjon 7. Legg merke til skjønnhet i vanlige dager. Hva er en liten vane som hjelper deg å legge merke til skjønnhet i vanlige dager? Jeg bruker et øyeblikk hver dag for å observere omgivelsene mine. Det høres forfriskende ut. Hva legger du vanligvis merke til? Jeg legger merke til små detaljer, som blomster eller himmelen. De enkle øyeblikkene kan være veldig oppløftende. Ja, det minner meg om å sette pris på livets små gaver. Jeg tar ofte bilder av vakre øyeblikk for å fange dem. Det er en fin måte å huske skjønnheten på. Absolutt! Vi må feire det vanlige. Leksjon 8. Utforske med nysgjerrighet. Hva er et sted du vil utforske med ny nysgjerrighet snart? Jeg vil besøke de lokale botaniske hagene. Det høres spennende ut. Hva trekker deg til det stedet? Jeg er fascinert av forskjellige planter og deres økosystemer. Naturen kan lære oss så mye. Har du vært i andre hager? Ja, jeg besøkte en hage i en annen by. Sorten var fantastisk. Hver hage har sin unike sjarm. Jeg vil gjerne bli med deg. Det ville vært gøy. Å utforske sammen kan føre til nye funn. Jeg er enig. Naturen har alltid noe nytt å tilby. Leksjon 9. Oppdage minneverdige sanger. Hva er en sang du oppdaget nylig som holdt fast i deg? Jeg fant nylig en sang som heter Rise Up. Det er veldig inspirerende. Det høres oppløftende ut. Hva med sangen resonerer med deg? Tekstene oppmuntrer til utholdenhet. Det minner meg om å fortsette. Jeg forstår. Musikk kan ha en sterk innvirkning på følelsene våre. Absolutt. Har du oppdaget noen sanger du elsker i det siste? Ja, jeg fant gode vibrasjoner. Det øker alltid humøret mitt. Det er en klassiker. Musikk har en måte å transportere oss på. Egentlig. Det skaper minner og følelser som blir hos oss. Leksjon 10. Feirer tøffe uker. Hva er en måte du feirer på å komme deg gjennom en tøff uke?
Jeg liker å unne meg en filmkveld hjemme. Det høres avslappende ut. Hvilken sjanger foretrekker du å se på? Jeg liker komedier, de hjelper meg å slappe av og le. Latter er en fin måte å lindre stress på. Jeg pleier å lage et godt måltid. Matlaging kan være terapeutisk. Hvilke retter liker du å lage? Jeg tilbereder ofte pasta. Det er min favorittkomfortmat. Komfortmat er best etter en lang uke. Hva kobler du vanligvis sammen med det? Jeg elsker å ha hvitløksbrød på siden. Det gjør det enda bedre. Leksjon 11. Undervisning i livsleksjoner. Hva er en ting du vil lære et barn om livet? Jeg vil lære dem verdien av godhet. Det er viktig. Det er en fantastisk leksjon. Hvordan tror du de ville forstå det? Jeg vil oppfordre dem til å hjelpe andre i nød. Å hjelpe andre skaper empati. Det viser virkningen av våre handlinger. Ja, jeg tror små handlinger av godhet kan forandre verden. Jeg er helt enig. Hvilke andre leksjoner synes du er viktige? Jeg vil også lære dem å være nysgjerrige og stille spørsmål. Nysgjerrighet fører til læring og vekst. Det er viktig for utviklingen. Leksjon 12. Duft og humør. Hva er en duft som umiddelbart setter deg i godt humør? Lukten av fersk kaffe får meg alltid til å smile. Kaffe har en trøstende aroma. Liker du å drikke det? Ja, jeg nyter en kopp hver morgen. Det starter dagen min riktig. Jeg liker lukten av nyklippet gress. Det minner meg om sommeren. Det er forfriskende. Sommeren har en måte å skape gledelige minner på. Nøyaktig, dufter kan utløse sterke følelser og minner. Ja, de kobler oss til øyeblikk i livene våre. En god duft kan forbedre dagen vår og forbedre humøret vårt. Leksjon 13. Små luksus. Hva er en liten luksus du liker som føles overbærende, men rimelig? Jeg elsker å ta lange bad med essensielle oljer. Det er min godbit. Det høres nydelig ut. Hvilke dufter foretrekker du å legge til? Jeg velger ofte lavendel eller eukalyptus. De er veldig beroligende. Disse duftene kan skape en avslappende atmosfære. Jeg liker duftlys. Stearinlys gir varme og komfort til et rom. Har du en favorittduft? Jeg elsker vanilje. Det føles alltid koselig og innbydende. Det er et klassisk valg. Små luksus kan lyse opp dagene våre. Egentlig, de minner oss om å nyte livets enkle gleder. Leksjon 14. Å åpne opp for andre. Hva er et spørsmål du stiller for å hjelpe noen å åpne seg for deg? Jeg spør ofte. Hva er noe som fikk deg til å smile nylig? Det er et flott spørsmål. Det oppmuntrer til positiv deling. Ja, å fokusere på lykkelige øyeblikk skaper et varmt rom.
Finner du fleksibilitet i svarene deres? Absolutt. Det utløser dypere samtaler om livserfaringer. Jeg liker å spørre, hva har vært din største utfordring i det siste? Det hjelper dem å dele viktige følelser. Hvordan reagerer de? De setter ofte pris på noen som vil lytte. Leksjon 15. Å holde kreativiteten flytende. Hva er en liten ting du gjør for å holde kreativiteten din flytende? Jeg skriver i dagbok hver morgen. Det hjelper til med å tømme tankene mine. Det er en fantastisk praksis. Hvordan vekker det kreativiteten din? Skriving avdekker nye ideer og tanker. Jeg liker å tegne i notatboken min, det lar fantasien min utvide seg. Skisser er en fin måte å uttrykke kreativitet visuelt på. Ja, å bevege hendene mine hjelper meg å tenke annerledes. Å engasjere seg i kunst åpner tankene våre for inspirasjon. Absolutt. Kreativitet trives når vi pleier det daglig. Leksjon 16. Meningsfulle bilturminner. Hva er et minne om en biltur som endret måten du reiser på? Jeg husker en tur til Grand Canyon. Det var fantastisk. Det høres spennende ut. Hva gjorde det så virkningsfullt? Vi tok uventede omveier og oppdaget skjulte perler underveis. Uplanlagte opplevelser kan føre til de beste minnene. Hva fant du? Vi fant en liten spisestue med den beste paien jeg noensinne har smakt. Det høres herlig ut. Har det endret din tilnærming til å reise? Ja, nå omfavner jeg spontanitet mer. Det gjør turer mer minneverdige. Jeg er enig. Noen av de beste øyeblikkene kommer fra uplanlagte opplevelser. Leksjon 17. Feirer morgener. Hva er en måte du får morgenene til å føles feirende noen ganger? Jeg liker å tilberede en spesiell frokost i helgene, som pannekaker. Det høres deilig ut. Hvilke pålegg liker du? Jeg elsker frisk frukt og lønnesirup. Det føles som en godbit. Pannekaker kan absolutt lyse opp morgenen. Jeg liker å lage smoothies. Smoothies er forfriskende. De gir et stort energiboost. Ja, å starte dagen med et næringsrikt måltid er viktig. Det er det. Å feire små øyeblikk kan forbedre humøret vårt. Absolutt. Hver liten glede bidrar til et positivt tankesett. Leksjon 18. Sette små mål. Hva er et lite mål du setter deg selv hver måned? Jeg har som mål å lese minst 2 bøker hver måned. Det er et flott mål. Hvordan velger du bøkene? Jeg velger en blanding av sjangre, fra fiksjon til selvhjelp. Det holder det interessant. Jeg fokuserer på å forbedre matlagingskunnskapene mine. Det høres givende ut. Har du prøvd noen nye oppskrifter? Ja, jeg lagde hjemmelaget pasta forrige uke. Det var utfordrende, men morsomt. Matlaging kan være et kreativt utløp. Jeg beundrer dedikasjonen din. Takk skal du ha.
Å sette små mål hjelper til med å spore fremgang. Leksjon 19. Komfortmat. Hva er en komfortrett du tilbereder når du vil føle deg ivaretatt? Jeg elsker å lage kyllingsuppe. Det minner meg om barndommen min. Det høres trøstende ut. Hva gjør det spesielt for deg? Bestemoren min pleide å lage det når jeg følte meg uvel. Disse minnene kan gi varme. Hvilke ingredienser bruker du? Jeg bruker friske grønnsaker og urter for smak. Ferske ingredienser gjør alltid en forskjell. Jeg liker å lage potetmos. Potetmos er herlig. De er perfekte for koselige kvelder. Ja, komfortmat har en måte å få oss til å føle oss elsket. Leksjon 20. Gjentagende råd. Hva er et råd du opplever at du gjentar til andre? Jeg ber ofte folk om å omfavne deres unikhet. Det er verdifulle råd. Hvorfor tror du det er viktig? Å omfavne unikhet fremmer tillit og autentisitet. Jeg er enig. Jeg minner folk om at fiasko er en del av suksess. Ja, fiasko lærer oss viktige leksjoner. Vi lærer og vokser av det. Å oppmuntre motstandskraft kan inspirere andre til å fortsette å presse fremover. Absolutt. Små visdomsord kan ha varige effekter. Det er tilfredsstillende å dele råd som kan hjelpe andre til å trives. Leksjon 21. Lyder av ro. Hva er en lyd som får deg til å føle deg øyeblikkelig rolig? Jeg elsker lyden av regn som faller på taket. Det er beroligende. Det skaper en fredelig atmosfære. Ja, det får meg til å føle meg koselig og avslappet. Hva med deg? Jeg synes lyden av bølger som krasjer beroligende. Havet har en måte å forfriske sinnet på. Nøyaktig! Naturlyder kan være veldig terapeutiske. De transporterer oss til en roligere sinnstilstand. Definitivt. Lyder av naturen kan bidra til å redusere stress. Leksjon 22. Forsettlig start. Hva er et lite ritual du har for å starte dagen med vilje? Jeg praktiserer takknemlighet hver morgen ved å skrive i en dagbok. Det er en fantastisk vane. Hvordan former det dagen din? Det setter en positiv tone og fokuserer tankene mine. Jeg liker å meditere i 10 minutter etter å ha våknet. Meditasjon er en fin måte å rense sinnet på. Ja, det hjelper meg å justere intensjonene mine for dagen. Små ritualer kan skape en følelse av formål. Egentlig. Å starte med vilje fører til mer bevisst liv. Leksjon 23. Steder med vitalitet. Hva er et sted i naturen som får deg til å føle deg mest levende? Jeg føler meg mest levende i en frodig skog. Energien er utrolig. Det høres fortryllende ut. Hva liker du med skog? Luftens friskhet og det vakre grøntområdet forynger meg. Jeg forstår. Jeg føler meg slik nær en fjellbekk.
Vann i naturen kan være revitaliserende. Hva gjør du der? Jeg liker å gå langs stien og lytte til vannet. Det må være fredelig. Naturen har en kraftig innvirkning på ånden vår. Ja, å være utendørs gir en følelse av frihet. Leksjon 24. Feire innsats. Hva er en liten måte du feirer at du prøver, selv når det er vanskelig? Jeg tar meg tid til å reflektere over innsatsen min og sette pris på dem. Det er en prisverdig praksis. Refleksjon kan være veldig kraftig. Ja, det lar meg anerkjenne fremgangen min, uansett hvor liten. Jeg beundrer den tilnærmingen. Jeg belønner meg selv med en morsom aktivitet. Hva slags aktivitet velger du? Jeg liker å se en film, eller gå en sykkeltur. Det høres ut som gode måter å slappe av på. Å feire innsatsen er riktig. Absolutt. Å erkjenne kampene våre hjelper oss å holde oss motiverte. Leksjon 25. Finne glede. Hva er et spørsmål du stiller for å lære om noen største kilde til glede? Jeg spør ofte, hva gir deg mest lykke i livet? Det er et gjennomtenkt spørsmål. Hvorfor tror du det er viktig? Det avslører hva folk verdsetter og verdsetter mest. Har du fått interessante svar på dette spørsmålet? Ja. Mange mennesker finner glede i forbindelser med familie og venner. Jeg kan forstå det. Forhold gir ofte lykke. Absolutt. Å diskutere glede kan utdype vår forståelse av hverandre. Ja, det oppmuntrer oss til å sette pris på livets små velsignelser. Leksjon 26. Nyttige kjøkkenutstyr. Hva er en liten kjøkkeninnretning du syns er overraskende nyttig? Jeg syns en hvitløkspresse er veldig nyttig. Det sparer så mye tid. Det er et godt valg. Jeg hakker ofte hvitløk for hånd. Hakking kan være kjedelig. Pressen gjør det enkelt og raskt. Jeg er enig. Bruker du det ofte når du lager mat? Ja, jeg bruker den til mange oppskrifter som krever hvitløk. Hvitløk tilfører så mye smak. Hva er din favoritt-hvitløksrett? Jeg elsker å lage hvitløksmørreker. Det er deilig. Det høres fristende ut. Kanskje jeg må prøve den oppskriften. Leksjon 27. Håndtere rotete dager. Hva er en måte du får rotete dager til å føles håndterbare? Jeg lager en enkel oppgaveliste for å prioritere oppgaver. Det høres effektivt ut. Hvordan hjelper det deg? Det lar meg fokusere på en oppgave om gangen. Jeg forstår. Jeg tar ofte pauser for å ta en pause og puste. Å ta pauser kan tømme tankene dine. Det er viktig. Ja! Jeg synes også det er nyttig å endre miljøet mitt. Det er en god idé. En ny setting kan inspirere til frisk energi. Absolutt. Å håndtere kaoset hjelper til med å opprettholde balansen.
Leksjon 28. Feriedukter. Hva er en lukt som minner deg om en bestemt ferie? Duften av kanel minner meg alltid om jul. Det er en fantastisk lukt. Det bringer varme minner tilbake. Ja, jeg husker at jeg bakte kake med familien min. Baking skaper slike gledelige øyeblikk. Baker du fortsatt i ferien? Absolutt. Jeg elsker å lage kanelruller hvert år. De høres deilige ut. Hvilke andre dufter forbinder du med høytider? Jeg elsker også lukten av furu fra juletre. Naturen har en måte å styrke ferieånden på. Leksjon 29. Handlinger av mot. Hva er en liten handling av mot du tok som lønnet seg? Jeg snakket foran klassen min for å dele ideene mine. Det er modig. Hvordan føltes det? Jeg følte meg nervøs, men stolt etterpå. Det var givende. Jeg kan relatere. Jeg delte en gang kunsten min på et galleri. Det høres spennende ut. Var det skummelt å presentere arbeidet ditt? Ja, men støtten fra venner gjorde det lettere. Støtte kan utgjøre en stor forskjell i å ta risiko. Nøyaktig. Små handlinger av mot kan føre til store muligheter. Leksjon 30. Hobbyer for gratis lørdager. Hva er en hobby du ville startet hvis du hadde en gratis lørdag hver uke? Jeg vil gjerne lære keramikk. Det høres interessant ut. Hva trekker deg til keramikk? Jeg synes det er terapeutisk å lage noe med hendene mine. Jeg forstår. Det er tilfredshet i å lage kunst. Ja, jeg har alltid beundret håndlaget keramikk. Jeg ville bli med deg. Jeg vil lære meg gitar. Det ville vært gøy. Musikk kan være en fantastisk form for uttrykk. Vi kunne dele fremgangen vår med hverandre. Leksjon 31. Snack til middag. Hva er en matbit du kan spise til middag og være glad for det? Jeg kunne spist en stor bolle med popcorn. Det er min favorittsnack. Popcorn er flott. Legger du til pålegg? Jeg elsker å tilsette smelte smør og et dryss salt. Det høres deilig ut. Jeg liker et ostefat som middagsmatbit. Ost og kjeks er en herlig kombinasjon. Absolutt. Snacks kan være trøstende og morsomt. Ja, de kan skape en avslappet matopplevelse. Noen ganger kan enkle måltider gi mest glede. Leksjon 32. Hvile uten skyld. Hva er en enkel praksis som hjelper deg å hvile uten skyld? Jeg planlegger min tid, inn i uken min. Det er en smart idé. Hvordan hjelper det deg? Det gir meg tillatelse til å slappe av og lade opp. Jeg forstår. Jeg liker å lese eller gå en tur i løpet av den tiden. Lesing er fantastisk for å unnslippe virkeligheten. Ja, det hjelper sinnet å slappe av. Har du satt en bestemt dag?
Jeg velger vanligvis søndag ettermiddag for egenomsorg. Det høres perfekt ut. Hvile er viktig for trivsel. Leksjon 33. Inspirerende arkitektur. Hva er et sted du går til når du vil bli inspirert av arkitektur? Jeg elsker å besøke kunstmuseer. Designene deres er ofte fantastiske. Det høres fascinerende ut. Hvilket museum anbefaler du? Jeg anbefaler Guggenheim. Selve bygningen er et mesterverk. Jeg har alltid hatt lyst til å besøke der. Hva annet syns du er inspirerende? Jeg liker også å gå gjennom historiske nabolag. Gamle bygninger forteller mange historier. De bærer historien innenfor murene sine. Ja, håndverket er noe å beundre. Arkitektonisk skjønnhet kan utløse kreativitet og inspirasjon. Leksjon 34. Viser takknemlighet. Hva er en måte du viser takknemlighet til noen uten ord? Jeg lager ofte favorittmåltidet deres som en overraskelse. Det er en gjennomtenkt gest. Mat kan uttrykke så mye kjærlighet. Ja, å lage mat for noen viser at du bryr deg om deres lykke. Jeg liker å gi små gaver som minner meg om dem. Det er en god idé. Personlige gaver er veldig spesielle. Nøyaktig. Det viser at du tar hensyn til deres liker. Små handlinger kan formidle dype følelser av takknemlighet. Ja, handlinger kan noen ganger snakke høyere enn ord. Leksjon 35. Opprette feiringsrom. Hva er en liten ting du gjør for at hjemmet ditt skal føles feirende? Jeg liker å tenne lys og spille munter musikk. Det høres nydelig ut. Hvordan endrer det atmosfæren? Det skaper et varmt og innbydende miljø. Musikk kan løfte ethvert øyeblikk. Har du en favorittsang? Ja, jeg elsker positive sanger som løfter humøret mitt. Jeg liker å ha friske blomster i rommet. Blomster gir glede og farge til ethvert rom. Absolutt. Enkle berøringer kan gjøre en vanlig dag til en feiring.